Nå skal jeg vise en måte å slå et pålestikk på. Denne måten jeg viser nå er som regel den første måten folk lærer seg. Og det er ikke nødvendigvis den beste, men jeg vil påstå det er den som er enklest å lære seg først. Du starter da med tau. Lager en bukt i cirka ønska størrelse. På denne delen av bukta skal du vri til et lite øye. Det som er viktig å huske da, det er at du vrir det øyet slik at tauet som går ned her ligger på oppsida av det som går ut der. Videre tar du ende opp i gjennom bukta, eller øyet. Du går under tauenden som går ut her. Og tilbake ned i bukta. Da er det viktig at disse to endene ligger parallelt i gjennom bukta. Og så strammer du fint til. Og der har du et pålestikk.